Da er vi på julaften 24. desember. Klokka den er nærmere 7. Og det starter sånn messe. Og det gjør de vanligvis, så starter de messe veldig tidlig om morgenen. Så litt annerledes enn i Norge, for å si det sånn. Det var en veldig trivelig gudstjeneste, og så har de kjerke med noen sånne fresker, eller bilder lagd av keramikk, som var veldig fine. Og så, som vanlig da, så ba jeg jo en liten bønn for dere, og at man skal få utfordringer man er i stand til å håndtere. Ok, da er vi... Neste punkt på programmet i dag, det er vel å møte noen venner på kaffe. Og så blir det julematen. Og jo, ja, jeg skal lage en video av det nå. Hei så lenge.